setter vi metanolen i vannballet. Det står nesten litt på skrå, sånn. Det gjør ikke så mye. Så har vi da en og en bit av kaliumet oppi der. Man bør ha to ting for å løsne. Du ser at reaksjonen her, den er ganske voldsom. Men kaliumet løser seg veldig mye raskere opp enn natrium som jeg prøvde i går. Det ble dessverre liggende på et minikort som jeg ikke får startet igjen. Ser at biten er litt for stor, kanskje. Det er litt sånn små. Trekk meg inn, da. Du bør bruke vernebrillet her. Så ut på at bitene er mindre enn den andre oppi der. Det som nå skjedde er at du får nesten en forbrenningsreaksjon, og da får du dannet et oksid, og det er ikke så heldig. Du bør egentlig ha mindre biter. Jeg ser at den lager samme kula som natrium gjør i vann. Dette er jeg litt bekymret for. Løser seg langt raskere opp i vann enn natrium. Metanol enn natrium gjør, men den har nesten samme reaksjon med metanol som natrium har med vann. Så jeg skal lage de bitene enda mindre.